det også noe nytt? Det noe nytt, ja. Dette her i... Dette her Janne skrev til meg, da. Jeg har litt... Jeg har litt. Ja, nei, ikke litt, men liksom sånn... Skal vi se. Jeg ser jo det. Jeg har barnet som jeg driver med nå. Der har jeg. Det jeg kjøpte Petter. Vi skulle selge ut Petter. Ja. Skal de ikke ha det lenger? Jo, men det her var vel noen farger de skulle ha, tror jeg. Så jeg det kjøpte jeg til en fotballteppe. Så jeg kjøpte også gjorde jeg mønstre, så det ble brukt mye mindre grått enn det egentlig var. Så jeg sitter jo igjen med en teppekvantitet av den. Og da fant jeg, da snakker vi... En kilo eller noe sånt? Da snakker vi 1,5 kilo. Ja, akkurat. Så derfor så bruker jeg en tråd av den, og så kombinerer jeg to tråder. Da det en sockifine. Dette her brukt til et par sokker, og så det mye igjen. Og da gidder ikke jeg strikke to par sokker av det. Så da bruker vi tepp sammen med en babyhjul. For jeg har en 8-10 innfarvninger i den fargen der, i den naturfargen. Og det har faktisk altså ikke kommet i fargegryta engang, så jeg ble litt overrasket. Ja, det ikke så mye lyst garn hos noen Og her har vi også sockifine. Ja. Masse forskjellige farger. Ja. Som jeg har farget. Men... Hekker du det med grå kant da, eller? Ja, da hekker jeg på samme måten som det svarte. Ja. Skal vi se. Og da hekler jeg en sånn rad. Ja. Og det her, det er høyre siden på teppet. Så det skal være to grå rad rundt. Og så hekler jeg bare en i midten. Så dette her hele lengden på teppet. Ja. Og så hekler jeg nå på neste Tilbake. Del. Tilbake? Nei. Nei. Nå hekler jeg neste del. Det blir helt svimmel, det. Så du ser her. Så hekler jeg nå neste del her. Ja. Så jeg hekler den delen her, den hekler jeg på den. Ok. Og da hekler jeg sånne, sånne, hva heter det? Bumerang eller sånn? Ja, jeg vet ikke helt. Det neste rad. Og så tenkte jeg skulle ha hjerter i raden med sine her. Og så må jeg finne på noe mer. For da skal jeg ha noe mer i midten før jeg tar hjerter, den og den på andre siden. For du tegner ikke først. Nei, bare hekler nå. Ja. Så det har jeg fått hekla en del av. Så her bruker jeg bare to tråd sammen. Ja. Så dette jo hele lengden da, på teppet. Det to meter langt. Helt annet uttrykk med grå rundt, og så med pastell inni. Med alt mulig rart av farger inni. Ja, men det med samme hvitt da, så blir det litt mer... Ja, noe er hvitt, og noe er brunt. Ja. Og... Men det var et helt annet uttrykk. Ja. Det ble helt annerledes, ja. Mm. Så det bor ned i den påsen. Har du mer? Ja, jeg skulle jo strikke et sjal som heter Mette-sjal av Wenche Roald. Ja. Og det begynte meg litt om formen på det du holdt på med, for å se her. Da begynner vi med den lengste delen, og så skal du strikke deg innover, så blir det færre masker innover, ja. Men dette her jo da et hølmønster som jeg må ha mønster på. Mønster foran meg. Mm-hmm. Og det veldig vanskelig å se nå, for det liksom så sammenrullet, men det blir kjempefint. Kanskje jeg skal vise mønstret. Har jeg det her med? Jeg har ikke med det store bildet. Jo da, det har jeg. Så får jeg vise det da, uten å vise alt. Nei, vet du, det vises ikke så godt på dette bildet, men det er Mettes sjal av Wenche Roald, og det er med sånn blonde, en langt og smalt, og så er det bare riller. Du strikker inn til midten, og så strikker du frem og tilbake? Nei, jeg tror jeg strikker hele kanten, og så skal jeg plukke opp et eller annet. Ja, og så plukker du opp ene siden, så strikker du frem og tilbake. Ja. Men det skal være ganske mange sånne blonder, og jeg har sittet med det her på togtur i sommer, og på togtur nå i januar. Her må jeg altså sitte med nesa i diagrammet, og da blir det litt fort liggende nedi her litt, men det her skal bli et veldig fint sjal, skjerf, kanskje jeg kan si, og jeg strikker det i den mykeste, nydeligste lammull fra Filcolana, kjøpt på kaffebrenneriet, det heter Saga, og fargen marsipan, vi ler litt av det. Alt skulle være i marsipan. Alt skulle være i marsipan i 2022. Men jeg har jo ikke strikket marsipan nesten overhovedet. Jeg har også kjøpt litt mer av denne marsipanen sammen med rødt. Jeg ble veldig inspirert da jeg satt hos Yvonne helt i starten på desember. Og da begynte jeg forresten også på et sjal som ligger på Elløse på Halsgarn. Jeg har jo strikket det i to hus nå.
fordi jeg dro jo dit uten strikketøy, fordi jeg glemte det i ja, samme, men jeg dro i hvert fall på strikkekaffe uten strikketøy. Oi. Så da var det greit at det var jo da mulig å kjøpe noe, så jeg hadde kjøpt Fjord Fibers hva heter det da? Trollfjord? Ja, Trollfjord, som maskinvaskbart, nydelig lilla farge, og der har jeg begynt på et nytt sånn Me Time sjal av Jorge Locatelli, som jeg har strikket et allerede, fordi det så utrolig enkelt i starten spesielt. Men det ligger på Ellus også, så det kan jeg ikke vise fram. Jeg har noe mer. Jeg har en til, ja. Ja, jeg har... Ja, en til. Men jeg har jo også... Jeg har en stor ting som jeg heller ikke får vist fram skikkelig, fordi at bolen ligger på Ellhuset. Men jeg tenkte jeg kan jo vise fram ærmene nå. Og dette her kan jo bli hva som helst. Det er ikke så lett å se hva dette skal bli, for det er jo bare lus, og så er det noe flerfarget nesten usynlig nederst her. Men hvis jeg sier at jeg skal... Den fargen som litt usynlig, det den sammen med den. Men nei, jeg skal ha den alene nå, sammen med det hvite. Men jeg nå skal strikke det her sammen, for nå er ærmene ferdige. Strikket den ene i Skien, og den andre i sommer en gang. Og bolen nesten ferdig. Jeg skal bare strikke litt høyere opp, og så skal jeg sette det sammen. Og da begynner nemlig moro. Og det her har et navn som jeg alltid er usikker på. Det er Astrid Koften nå, tror jeg. Det er Wenche Roald igjen. Jeg holder meg til liksom noen designere. Det er ikke fordi jeg boykotter de andre. Så Astrid Koften heter den, og den er med og uten lys. I boka her vises det. Ja. I hvert fall så kommer jeg snart til det som blir gøy da. Det er i boka Inspirerende norske strikkemønstre, som jeg liker veldig godt. Så den holder jeg på å strikke på da. Og så har jeg dette her, det Symre forresten, fra Telespinn. Og det litt sånn bulket når jeg strikker med det, men det blir fantastisk når jeg får vasket det, dampet det og brukt det. Og jeg sitter også med Symre foran meg, her noen håndfarger av spesialutgave av Symre, som helt så jeg får vann i munnen også. Det mine farger. Det dine farger, ja. Og så hadde jeg kjøpt igjen, og det var i sommer. Jeg vet ikke helt hva dette var, noen slags garn som de bare hatt begrenset. Det Pan, som litt tjukkere. Jeg må bare, når jeg sitter og strikker, hvis ikke jeg hører på lydboken og sånn, og har litt leder, så må jeg sitte og se på noe sånn, og tenke og drømme hva jeg skal lage av det. Det her var fint, men det jo helt forskjellige garn. Ja. Men det fine farger. Ja, jeg driver og strikker på det store teppet mitt, ja, så nå lagde jeg meg en sånn magisk ball. Ja. Der jeg syr sammen masse tråder, ja, og så bare strikker. Den var så stor, tror jeg. Det har jeg sett og hørt andre gjøre også. Ja, jeg gjør det, og så har jeg en del. Men nå begynte det å bli så små rester, at nå var jeg nødt til å begynne på noen andre ting. Det var derfor jeg begynte på det store teppet, så jeg får litt mer rester. Så nå har jeg litt mer rester. Jeg må lage litt mer rester, slik at jeg får det teppet før. Ja, ja, det er også en vinkling. Og det er jo det teppet her, som vi nå har finnet mønstre på. Ja, det skal jeg legge under. Og det er jo, det er 1,40 breit. Altså mønster og mønster, det er bare rapporten. Det er bare rapporten. Ja, ja. Og det er jo begynner å bli ganske langt. Det er kjempefint. Det er et stykke babyteppe i det. Ja, det er kjempefint. Ja, og mønster. Enkelt og lett å lære. Veldig enkelt. Og det er ikke mye vrangmasker. Nei. Det er én vrangmaske i hver av de her rapportene. Ja, så er det én vrangmaske på turen tilbake. Så det er veldig mye rett. Det er fra nyttår. Jeg strikket det fra nyttår. Ja, det er bra. Så jeg har nå, runder nå 1,50 har jeg rundet nå. Så jeg strikker på dette her på Zoom strikkecafé. Der strikker jeg på det. Og prøver å få strikket det ferdig. Men nå begynte det å bli veldig lite rester. Jeg hadde igjen den lille nøste jeg viste i sted. Og så har jeg den på sånn her. Det er det jeg har igjen av rester. Og nå begynte jeg å produsere, så nå fikk jeg jo dobbelt så mye som dette her. Så nå skal jeg hjem og lage her. Det her er Woolly Light, faktisk, som jeg pratet om i forrige episode. Hva kjenner du da? Her er det Babywool. Det her er Stulenstriks jubileum. Ja, den har vi sett i mange stadier. der er den gule. Nå er det siste rest. Ja, ja, ja. Og så er det en sokkegarn. Og så er det Babywool. Og sånne er vi jo. Hvis du strikker sokker og sånn, så får du jo sånne rester. Her er du en Babywool. Ja.
Her du en baby. Her når du ser de nå, så ser de så knasje ut, men de blir dempet når de kommer inn I teppet. Ja, fordi, altså, det en hemmelighet det der. Ikke så hemmelig, kanskje? Nei, egentlig ikke så hemmelig. Det mange som vet om det. Ja, det litt sånn overraskelse man kan få. Når du putter brun inn I ting, så demper du fargene veldig. Ja. Demper og det kan jo være på godt og vondt, da, hvis du ikke ville at det skulle bli dempet, for du får lav kontrast, på en måte. Ja, for du får, altså du demper dem så veldig mye, og så bruker jeg jo kidsilk da. Fordi at den brune her, skal vi se, den bleia, den brune nå, ramlet ut her, vet du. Det jo lammul fra Merete. Fra Meretes utrolig lager. Ja. Og en tråd med kidsilk. Ja. Sammen. Mm. Det den brune. Mm. Og så jo da, jeg kjøpte noe sånn der kidsilk som ikke var egnet seg til klær, for det stikker. Mm. Det ull I det, og det fungerte ikke på min kropp. Sammen med den med det håndfarga sokkegarnet. Eller ble det? Ja, men jøsse nå. Det ikke så lett å spole tilbake og finne ting fram igjen. Nei. Der. De to jo sammen. Ja. Og der bytter du, det jo den som bytter farge. Ja. Resten jo bare helt likt. Ja, så det går an å roe den mange hakk ned da. Ja, du kan egentlig gjøre det, og du kan jo strikke de fargene du vil. Ja. Men altså, og jeg tror jeg har 168 masker. Jeg tror det det jeg har. Ja. Og så strikker jeg strikker løst, da strikker på pinne 4, men jeg strikker løst. Men hvis du har lyst til å bruke det diagrammet da, så må du bare gange det. Gange det opp, så det blir så stort. Ja. Jeg tror det var delig med 12, eller 11 pluss 1. 12 pluss 1, tror jeg det. 12 pluss 1 har jeg vel, ja. Jeg tror det det. Ja. Så det, og det veldig overleit, altså. Det sånn skikkelig tidsfordriv. Ja. Og så det veldig greit å putte rester inn I det. Ja. Men som sagt, jeg bruker en tråd. Og du kan jo, hvis du vil bare strikke rester, så det jo bare å strikke fargene helt etter. Og så syr jeg de bare sammen med røssjern join. Mm. Det jo en ting jeg lærte av mora mi på mange, mange år siden. Mm. Men det jo det jeg syr tråden I hverandre. Og da jo bare klippet de her etterpå. Jeg strikker jo bare inn. Ja. Og de her klippes jo bare vekk når jeg ferdig. Mm. Jeg pleier å vaske det før jeg klipper det vekk. Mm-hmm. Mm. Men det ikke alltid jeg vasker tepper. Det gjør ikke alltid jeg gjør det. Ja, babytepper og sånn, men ikke... Men ikke sånn babytepper vasker. Men ikke voksne tepper. Det ikke alltid jeg vasker. For det tenker jeg det som det. Ja. Du har en ting til? Da ja, ting når du til. Sier babytepper da, så for nå I jula så har jeg drivet og flyttet på ting. Da oppdager man jo ting man ikke har fullført av, vet du. Her var noe jeg begynte på, som et veldig fint mønster fra Kamarose. Babyteppe Langeland, heter det. Det ser sånn ut, og mønstret kommer bedre fram med lys farge enn mørk, men ja, ja. Og jeg har jo ikke strikket på det på en god stund, og det fordi jeg ikke lærer meg mønstret. Uten at. Jeg kunne tenkt meg at det her var, hvis det hadde vært hakket lettere, så hadde jeg klart å huske det. Men jeg må sitte liksom, og følge rad for rad. Ja. Men det her noe jeg skal ta fram igjen og fullføre da. Jeg strikker det med økologisk sommerull fra Kamarose, som fantastisk deilig. Jeg kjøper det hos Yvonne. Jeg liker det garnet veldig godt. Det litt sånn tørt, kanskje. Ja. Men det på en måte, det klør ikke, og det er, jeg liker det. Jeg vet bare ikke hvorfor, men det helt nydelig. Så det skal bli et babyteppe, og opp I den samme baggen har jeg puttet et prosjekt fra sommeren I forfjor. Jeg var I Skien og hadde litt for lite enkelt strikk, og så gikk jeg på husfliden. Der har de forresten håndfarget varna verbit. Så gikk jeg på husfliden og fant noe billig, skikkelig døll farge da, med babyull fra Rauma. Men ganske mye, og så fant jeg har noe annet som jeg skal ha når jeg bare... Det her skal bli et Hansel Hap. Full versjon, stor versjon, som en firkant, så det ikke blir som et pledd, at det blir som et pledd I stedet for et sjal. Mm-hmm. Så her, men nå det jo 2 år siden snart jeg strikket på det, det jo for dumt, men det kjempelett først, og så det den kjedelige blonde etterpå. Den så kjedelig og vanskelig å huske, så det bare å grue seg til blonde da. Men det blir jo kjempefint. Og det sånn som gøy når det skjer det. Ja. Problemet mitt jo at jeg burde jo egentlig strikke jakkene nedenfra opp, ja. For det jo det på toppen som gøy. Ja. Så når jeg strikker jakkene ovenfra og ned, så strikker jeg jakkene og så legger jeg dem vekk når de ferdig med mønstret. Men det jeg merket at når jeg strikket det sjalet, jeg strikket 3 ganger, tror jeg, så nesten så jeg angrer når jeg hopper på den blonda. Men det blir veldig, veldig fint. Mm. Og her blir det jo dobbelt så mye, for det blir jo firkant, så det blir jo blonde rundt hele.
Ja, men jeg har mer garn da, et eller annet sted. Så, og det... Da må du finne garnet, for det der... Ja. Ja. Jeg har bare sett, nå har... The Shetland Trader heter det sjalet, og det Hugh Gudrun Johnson. Og det i full versjon, som det heter på engelsk. Du må jo få litt ferdig nå, som Britt Strikkenard har ja. Ufosamstrikk. Ja. Så jeg sniker inn litt hekling der også. Det har jeg ikke tenkt på. Jeg har sett det, men jeg har ikke... Jeg litt lite med andre samstrikker, fordi at jeg så... Det liksom... Ja. Men hvis du får noe ferdig, så kan du putte det inn. Ja, men det, det kunne vært en motivasjon. Jeg rydda i lagret mitt i nyttår, vet du. Og da fant jeg en kilo med karisma. Det er igjen fra et tidligere fotballteppe. Åh, store menn. Så har jeg jo litt garn. Fondfarget garn, som jeg har farget. Litt? Ja, jeg har litt. Det her er sukkerfarg. Jeg har mye sukkerfarg som er farget. Og her har jeg litt sukkerfarg som er farget. Her har jeg testet ut litt farger. Og så har jeg en tråd med... Hvor her? Nei, det har jeg ikke. Jeg har en tråd med babyull og sockerfine sammen. Ok. Ja. Nå tenkte jeg, nå må jeg bli kvitt litt, for jeg har mye babyull også i enkelte farger. Hvorfor har du så mye av alt garnet? Fordi jeg har strikket til barnebarn når jeg er oppe gjennom tida. Så jeg strikket mye til barnebarn. Og da har du bare boker deg liksom opp? Nei, jeg tenkte at hvis jeg skal strikke en jakke, så tenkte jeg, nei, jeg kjøper 10 nøster, for da har jeg i hvert fall tatt buks også. Ja. Og så blir det liggende igjen en 4-5 nøster i den innfarvningen. Og... Ja. Og du strikker jo mye i de samme fargene da. Ja. Så da fant jeg ut at da må du hekle et... Nå har det sittet fast inne i hjertet. Og dette var noe fint. Hva det her for noe da? Det er egentlig som bestemor. Ja, det der har jeg aldri prøvd. Mm. Det er som bestemor, egentlig. Åh, du og de teppene dine, vet du. Det er jo det ene fine. Hvor mange er det du har hatt med nå? 5? 6? Jeg har 14. Slitt, 14 teppene var det. Jeg driver med 14 tepper. Ja vel. Ja, ja. Mm. Så her hekler jeg 2 rader. Og så hekler jeg noen fulle rader og noen hølerader. Ja, det ser jeg. Ja. Det er bare det jeg har lyst til å hekle. Ja. Mm. Så det er hekle. Dette her hekler jeg på. Det var knallfint. Hekler jeg bare startet opp. Mm. Og så tar jeg etter hvert, og så putter jeg inn den, og så blir det de to sammen. Og så. Jeg har en del av din verden. Du snakket om brunt i sted. Mm. Det er jo litt samme med grått her, da. Ja. At det demper. Grått også demper. Mm. Ja. Svart gjør motsatt. Svart framhever. Svart framhever, ja. Svart framhever. Her har jeg en bit. Så da tenkte jeg at jeg plukket ut alle de grønne fargene som er her. Den der, den er nok litt lys, så den kommer jeg nok til å putte inn i det andre. I for det du tar jo ikke her. Bare og graver tilfellig ned i garnet. Du sorterer etter farger. Her har jeg et som er litt mer blå. Ja. Jeg må se litt hva jeg putter inn i. Ja. Ellers så har jeg litt lite garn, så farger jeg bare opp. Ja, ja. Mm. Så, det er tepper. Det er så fint, og det er jo, tepper er jo kanskje noe av det vi i hvert fall i vår familie bruker mest. Ja. Jeg har strikket noen lapper, jeg også til tepper, men jeg strikker jo sånne kaos-tepper, bare sånn en liten lapp av gangen. Ja, nei, det er, jeg synes det er veldig ordentlig å bruke opp litt sånne store kvanta i tepper, og så, så nå tenker jeg at nå har jeg har veldig mye tjukt garn, så jeg la opp til å begynne å strikke teppet, men jeg fant ut, nei, det ble ikke bra. Så rakk jeg ned det, og så begynte jeg å hekle på ett, så tenkte jeg, nei, det ble ikke bra. Og det i vams og fritidskarn, men jeg skal klekke ut hva jeg skal lage. Men det ble ikke det jeg har begynt på, nei, for det ble heller ikke fint, det jeg begynte å hekle på. Det i mosaikhekling, men det ble litt, garnet ble for grovt, så det ble ikke fint. Så jeg tror jeg må finne på noe annet. Jeg kan jo si hva det er jeg sitter og strikker på nå, for jeg sa det i forrige episode, men det her er en blanding av løvlig sjalformen, uten de akkurat stripene blir litt annerledes med det rare garnet mitt her, og så skal jeg ha en taggekant fra skimningssjalet til Sofia Kapelle. Og sånne sjal strikker jeg når jeg skal slappe helt av. Jeg kunne sikkert finne noen andre lignende, men det mønstret har jeg, det er litt blanding da, men da bare gjør jeg det. Men neste blir konsertsjalet. Ja, det må jeg gjøre, men da må jeg også tenke litt. Så det må jeg gjøre når jeg litt klar. Da.
Ja, det bare første ja, to har, uglene, så ja, har du det med hul. Jeg har strikket ugler før, så jeg vet det egentlig. Mm. Jeg hadde egentlig tenkt jeg skulle vise frem en nisse, men den ligger så langt bort igjennom. Jeg lurer på om vi jeg kunne egentlig tenkt meg å lage en juleepisode i januar, for at nå julesakene, de ikke borte helt enda. Jeg holder på å pakke dem ned. Jeg var bortreist, jeg var skyld på det. Og så nå det ikke det her stresset. Mm. Så egentlig så burde vi lage vi burde spilt inn julespesialene nå, og så sende de i desember. Ja. For jeg har fått en helt nydelig nisse som håndlaget og håndstrikket klærte av Inger Johanne i bare en maske til, og den ble ikke med i noen av episodene. Den gikk under radaren, rett og slett. Jeg tenkte på det et par hver gang. Den skal dere få se. Ja, jeg har to. Ja, så jeg tenker kanskje vi skal begynne å tenke jul allerede nå, men dere skal ikke, vi skal ikke plage dere så mye, men det kanskje... Kanskje vi skal ha et tema gjennom året som heter julegaver? Kanskje det. Kanskje vi skal, for da får vi... Det skal være greia vår. Det skal være samstrikken vår i år. Ja. Åh. Julegaver. Ja, eller julegreier julestrikk. På en måte. Ja. Ja, fordi jeg kan godt, jeg har en sånn liten plass inne. Skal vi lage en tråd på Ravelry? Ja, kanskje. Med julestrikk. Fordi jeg kan egentlig når som helst, kanskje ikke akkurat første uke etter jul, men ellers, når som helst setter man ned og får den der jul, liksom. Og det kanskje skal vi gjøre det. Ja. Det hadde vært en idé. Ja. Hvis vi begynner nå, med julebiten. Men ikke, jeg vil ikke forplikte meg til masse sånne datorer og trekninger og sånt, fordi det blir sånn litt altså, arbeid. Altså, vi lager en tråd på Ravelry. Vi pusler litt med noen julegreier. En ferdig tråd på Ravelry. Ja. Som vi legger inn. Og det må du legge inn innen 31.12. Ja. Det må være julegaver. Det går an å gjøre. Så trekker vi en premie etter det. Det kan vi si. Ja, ikke måned for måned. Nei, jeg orker ikke å ha sånn. Men det kan jo hende vi trekker litt innimellom for det. Ja, men jeg vil ikke forplikte meg. Nei, vi sier ikke det. Men vi skal jo ha en giveaway, men da kan ja, vi jo... Ja, vi glemte å snakke om hva det skulle være, men jeg... Da kan vi jo spørre om det, da. Men jeg hadde tenkt at siden jeg er så glad i Eli sine mønster, altså Scandinavian Knits, at jeg skulle... spandere et mønster, ikke sånn helt e-bok, men en sånn enkelt mønster på, det jo, blir jo på engelsk da. Mm-hmm. Men det hadde jeg tenkt, at det var min greie inn i en gi-bort. Mm-hmm. Mønster av Scandinavian Knits, jeg skal lenke til hennes kanal. Ja, så hvis du kommenterer under med hva du har planlagt av julegaver. Du kan skrive hva som helst, egentlig, tenker jeg. Ja, men jeg vil gjerne ha tips til julegaver, ja. Ja. Men så for trekningen sin del, så orker jeg ikke å skille til en eller det andre. Nei. Men dere må gjerne skrive hva dere kunne tenke dere gjort i den juletråden. Da har vi en tråd. Juletråd. Nå ble det samstrikk likevel. Ja da. Nei, dette her er mer sånn, strikk julegavene nå, og ikke i desember. Nei, og så hva som helst, på en måte. Mm. Ok, men nå tror jeg vi er klar. Så skal det rydde oss og ordne oss litt da. Ja. Dere må gjerne kommentere andre ting også, under. Og sånn som vi er i sosiale medier. Jeg legger inn masse informasjon under hver eneste episode. Så jeg håper at dere er inne og ser på det. Vi er på Instagram og Ravelry og Facebook og TikTok. Det er ikke egentlig en egen strikkekanal der, men jeg har blitt sånn TikTok-dilla i det siste. Men det med bøker da. Mm. Det er rett før jeg begynner å danse. Det er sånn her... Det er sånn her vet du hva jeg snakker om? Jeg har sett dem. Ja. Jeg er på grensa. Jeg har sagt egentlig at familien, den dagen jeg begynner å danse på TikTok, så kan dere si mamma nå. Eller på tide du gir deg. Men samtidig så har jeg begynt på Zumba, så jeg blir sånn ekstra inspirert. Ja. Mm. Vi får se. Yes. Tar du rulleskøyten nå, så tar vi en dans begge. Ja, det kan jeg godt gjøre. Nei, men nå skal vi avrunde her. Vi lager en episode etter hvert igjen, men jeg vet ikke helt liksom, hvor ofte vi klarer det, fordi det er, jeg skal ta utdanning, jeg er masse på jobb, jobben fyller litt av hodet mitt på fritida, kjenner jeg. Vi tar det når vi klarer. Vi tar det når vi klarer. Og så tar vi noe hver for oss. Rekker vi ikke det sammen, så tar vi det hver for oss. Ja, men det er veldig bra at du kunne komme i dag, i hvert fall. Ja. Så da skal vi prøve å avrunde, og håpe at vi har fått sagt det vi skulle. Da skal jeg reise hjem til Øyke. Ja. Og strikke videre. Ja, det skal du. Jeg skal gjøre litt husarbeid, tror jeg. Ja, ja. Men da må vi bare takke for at dere ser på. Det er veldig koselig. Og så, vips, så er vi tilbake. Ja. Mm. Det er bra. Ha det.